Han måtte dra. Vi går taktikken min. Nei, men jeg pleier å gå opp til sverdet med ballonger og sånt, og det dreper han som har sverdet. Fordi han har ikke sjans med sjokken mot sjokken vår. Du kan ikke drepe han med tre, men du kan drepe han med fire. Du kan drepe han med to skudd, men da må du treffe 200 damage med pumpen. Joiner du tournament? Å, det er folk her! Snart. Jeg trenger bare ballonger, jeg. Den er mødig.
jeg kommer meg opp med den ziplinen her. Pusher ikke jeg, så jeg må ta ballonger. Det er ikke mye for du pusher. Rage. Rage.